Vi Å, fy sitter rett her, de er jævlig høyt, midt i nopen. Det er to igjen. Pass bak oss, så... Å, fy faen. Det er svaret. Ja, jeg slår ut det. Rikke? Ja, Rikke kanskje. Nei, jeg drepte han som knocket. Det blir close. Nade. Den er for kort. Må løpe ned. Må løpe ned, må løpe ned. Venstre! Fucking aim punch, bitch! Så du det?